Jeg er på vei til Nydalen. Skal spille inn under dyna sammen med Isabel og Lars. Vi kommer sikkert til å holde på der I noen timer. Og så skal jeg hjem igjen. Fordi, som dere kanskje har fått med dere, så har jeg byttet nettverk til Egmont. Så Funky Twins skal ha sånn premierefest for den nye serien de kommer med. Og de jo Egmont. Så jeg skal tilbake igjen til Egmont I kveld. At jeg hadde helt tatt dro ut alene, hva faen tenkte jeg med? For helt pakkeren, skriver jeg. For det der gidder jeg faktisk ikke. For å se den. De to første episodene, tror jeg, eller tre, eller etter hva han. Og så blir det party. Jeg kan ikke dra den så alt for langt. For jeg har både blodprøver og barnehagejobb dagen etterpå. Men jeg gleder meg, fordi jeg og Lars og Isabel har planlagt den videoen her så lenge nå. Så det blir bra. Digg å ha et management I Norge igjen, så jeg kan låne studio. Og jeg veldig forsinket, som vanlig. Jeg skal være på Nydalen om 10 minutter. Det ikke 10 minutter her jeg får gå fra for å si det sånn. Måtte ha med en liten bagel da. Har ikke spist frokost. Nam-nam. Du kjære lille snikkebo, her kommer jo igjen. Næ-næ-næ-næ. Oi, oi. Hallo! Hei! Ja. Ja. Det midten da? Ja. Og så sitter jeg litt sånn sånn. Ja, for da skal du ikke være med på kamera til det, eller? Jo, jeg skal det da. dere ikke gira, eller? Yeah! Da har vi fått satt opp, Isabel synes det så gøy forresten, at vi skal filme med det store kameraet der. Men vi skal filme YouTube-video med sånn kamera! Men nå har vi fikset her. Se sånn her ser det ut, Lars. Velkommen til plantasjen. Se så fisheye. Han bare, hva slags kamera det der? Ja. Det som veldig gøy at jeg vant det her I en uærlig konkurranse. En uærlig konkurranse? Ja, uærlig. Sier man ikke uærlig? Ja. Nei, det var, jeg kan si det på kamera da, men det var at jeg meldte meg på, det var I 2015, så meldte jeg meg på konkurranse om å kunne velge det. Og da måtte man gjøre noe for å vinne det, og så gjorde jeg ikke det, men jeg bare sa jeg hadde gjort det, og så vant jeg det. Sånn, du må følge de og de og ja. Kommentere og... Oh my god. Og så gjorde jeg det aldri. Jeg ferdig med første video, og de var veldig, veldig flinke til å svare på spørsmål. Jeg har mas I munnen. Veldig ekkelt. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg så jævlig anpusten. Det må være den koronaen. Jeg klarer ikke å spise og gå samtidig. Jeg blir utslitt. Kom, vi skal lage TikTok-et. Just be hot, you know. Jeg blir sliten av det også. Jeg står alle her og prøver å finne TikTok-sounds. Så vi kan lage TikTok-et. Da vi ferdig. Hvordan synes dere det gikk? Bra! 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 Jeg synes også det gikk bra. Det ble litt sånn hektisk på slutten, og nå så hadde jeg nesten akkurat overført hele videoen, og så gikk dataen med tom. Veldig bra! Så nå klokka 4:15. Vi går jo sikkert ikke her før om en time, kanskje, da. Fordi at vi har fått låne kameraer fra studioet, og det veldig, veldig bra kameraer. Men filene ganske store, så det tar veldig lang tid å overføre. Så det jo bæsj, synes jeg. Bæsj. Og så vi sultne, hele gjengen her. Kan jeg få glass vann? Ja, og så har jeg vondt. Nei, men ikke nå lenger, venn. Jeg tror at jeg stressa. Det er ikke stressen nå, fordi... Stop. Now we're done. Ok. Har du prøvd yoga? Nei. Kan ikke fullføre operasjonen, fordi det oppstår en ukjent feil. Tuller du nå? Mhm. Altså, jeg orker ikke. Jeg hater sånne expensive cameras, for det skikkelig vanskelig. Ja, men hva betyr det liksom? Det som så gøy når det står ukjent feil. For ikke engang med datamaskin vet du hva som gikk feil. Oh my god. Da ble det sushi og night of days. Jeg laget min egen chili mayo. Også ekstra soya, of course. I love soya sauce. Og vann selvfølgelig. Dette sånn crispy roll med scampi. Uff! Jeg har også tatt av meg buksa, har nå på en shorts I stedet. Så jeg har ikke sett det her bordet mitt. Og så nå det 2 timer til vi skal være på... Ja, det 1,5 faktisk. Til vi skal være på Ingenstess. Og ha den lanseringsfesten som jeg snakket om I sted. Og jeg bare merker at jo lengre tid det tar, eller sånn jo kortere tid det tar før vi skal dit, jo mindre orker jeg å dra. Men jeg har så lyst. Jeg tenker at det kommer til å bli så koselig. Jeg så sliten etter I dag. Ja, jeg får se hva jeg gjør. Nå jeg sulten. Ok, da drar jeg på premierfest. Jeg gidder ikke.
ha på meg noe annet enn det her. Jeg orker ikke. Så det blir hestehale, og det blir hoodie med snekkebukse. Jeg kommer garantert til å være den eneste kledd sånn som det her. Men det er bare... Jeg gidder ikke. Jeg orker ikke dere å stase meg opp, men det er jo ikke det annet... Man har bestemt at man må ha en little black dress når man skal på premierefest, liksom. Kan ikke jeg gå sånn her hvis jeg vil? Jo, det gjør jeg hvis jeg vil. Så, sånn der ser det ut der borte. Og det kjenner jeg at jeg ikke klarer. Jeg kommer her helt alene, og full rød løper, det orker jeg faktisk ikke. Kan man ikke bare snike seg inn på noe vis? Jeg sender melding til Kristin. Kristin som er min kontaktperson. Jeg må spørre, fordi det der orker jeg ikke. Ser du da, sånn rød løpergreie, kan man snike seg inn noen plass? For helt pakkeren, skriver jeg. For det der gidder jeg faktisk ikke. Alle kom jo med noen. At jeg helt tatt dro ut alene, hva faen tenkte jeg med? Vet ikke hva jeg skal gjøre, for nå står jeg bare her helt alene mens folk ankommer. Og jeg står her og ser helt dustedom ut. Folk bare... Altså, jeg orker ikke. Det er jo så mye røde løper. Jeg orker ikke. Nå skriver Kristin. Bare gå inn uten å gå på den røde løperen. Jeg kan hente deg. Er du her nå? Ja. Utanfor. Nå står jeg bare her til jeg ser Kristin. Jeg skjønner ikke hvor jeg skal gå, så hun skal komme og hente meg. Åh, fy faen. Jeg føler meg kul, så hun tørte å gå ut. Og jeg hadde ikke gått hit om jeg ikke hadde hatt planer i dag, men jeg var liksom fed up med Isabel og Lars. Men nå så angrer jeg. Nå skulle jeg ønske at jeg lå hjemme i senga mi. Åh, jeg har så lyst til å snu. Fy faen, jeg har så lyst til å snu. Jeg føler meg som en skikkelig klipp som bare står her og glaner. Men jeg tør ikke å gå bort. Men jeg må bare stå i det, for nå er jeg jo for faen her. Kommer, skriver hun nå. Jeg klarte ikke. Det er sånn, alle er der med folk du kjenner, og så kommer jeg. Faen at jeg hadde helt tatt dro. Å, jeg ble så skuffet over meg selv. Da var jeg hjemme igjen. Jeg blir så ambivalent når sånne her ting skjer, fordi jeg vil ikke være sint på meg selv, fordi at det hjelper ingenting, det på en måte presser meg ikke lenger i situasjoner, eller får meg til å tenke mer eller mindre rasjonelt over ting. Men samtidig så blir jeg det, fordi at jeg har så lyst til noe. Og spesielt når jeg på en måte kommer meg ut døra, kler på meg, fikser meg, og basically står... Jeg var jo innom der til og med. Jeg sto i clouden, og vurderte ikke engang om jeg skulle henge av jakka eller ikke. Jeg bare så det med en gang jeg kom inn, at nei. Ja, ja. Men... Jeg prøvde i hvert fall. Når jeg er på vei hjem, så var det sånn, jeg skjønner ikke hva jeg driver med. Fordi at jeg har liksom sagt til de på Egmont og sånn at, ja, ja, selvfølgelig kommer jeg. Fordi at da blir det så mye lettere for meg å prøve å holde det løftet, på en måte. Og liksom ikke noe sånn, nei, jeg vet ikke, det er litt skummelt. Da er det så mye lettere å bare si, nei, jeg klarte ikke. Men man på en måte sier sånn, ja, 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 ses i kveld, liksom sånn. Så sa jeg til Kristin sånn, ja, ja, for hun var jo og hjalp oss på Egmont i dag med filmingen og, eller... utstyr og sånn, og så var jeg så stolt av meg selv, det er det jeg liksom blir så irritert for jeg var så stolt av meg selv når jeg var på vei dit, og tenkte sånn, herregud, yes, jeg klarte det, og så bare kommer ja rød løper og alt det der, og det er sånn det er bare så vondt, fordi at jeg pleier alltid å takke nei til sånne her ting, men jeg hadde så lyst til å liksom bli kjent med folk i Egmont, ikke sant, og knytte noen bånd, og liksom men så bare nei. Så jeg sa jo fra til Kristin at jeg har jo vansker med sosiale sammenhenger, men det var mye større enn det jeg så for meg. Og derfor så klarte jeg ikke å være der. Men som kjæresten min sier, det kommer flere anledninger, og man kan øve seg flere ganger. Men i stedet for å være skuffet over at jeg ikke klarte å være der, så er jeg stolt for at jeg faktisk dro. Men da kan jeg jo faktisk sitte og redigere litt videoer. Det har jo vært litt fravær på kanalen, fordi jeg har... jobbet i barnehagen, og når jeg har jobbet i barnehagen, så har jeg på en måte ikke hatt så mye energi på kvelden. Og så driver jeg samtidig og filmer den her Nelly blir sunn. Og det føler jeg liksom nesten går litt skjeis, fordi jeg synes det er vanskelig. Det med maten synes jeg er enklere enn å trene. Men det her er ting jeg skal snakke om i Nelly blir sunn. Jeg bare føler at det er veldig mye som forandrer seg i livet mitt nå, og at jeg bare har hengt på så godt det går. Men at jeg liksom ikke har rukket å fordøye det, fordi jeg er veldig sånn, jeg liker å ha kontroll. Jeg føler ikke jeg har helt kontroll. Ting går litt fort i svingene. Nå så tenkte jeg vel egentlig bare å, ja, fjerne sminken. Jeg vil ha av denne sminken. Er ikke det her den største sånn flaska dere har sett? Jeg har jo en annen, men den er mye mindre.
Den sånn, det ser ut som den sånn at den sprekker nesten. Men ellers I dag så synes jeg at ting har vært veldig bra. Jeg har hatt en veldig fin dag. Men jeg tror jeg bare fjerner sminke nå, og så setter jeg meg og redigerer litt YouTube-videoer. Og så snakkes vi bare mot, senere mot kvelden. Men nå rekker det å bli 8 nå. Og så skal jeg ikke på jobb før 12 I morgen. Power of makeup. Husker dere den trenden? Oh my god. Klokka 12:30. Og jeg tenker å sove. Det tar helt sjukt på å spille inn 3 videoer. Og så var det skikkelig dritt fordi myggene kutta I videoen når vi spilte inn med Lars. Så 10 minutter av videoen hans har lyd, og resten har ikke lyd. Så vi må spille inn videoen hans en annen dag. Så det var jo veldig dumt da. Det så typisk at sånne ting skal skje. Ja, jeg veldig, veldig trøtt, og jeg gleder meg til å sette på den videoen og sove, for at det nå... Men vi snakkes I neste video. Gjerne kom med forslag til hva dere har lyst til å se på kanalen. Nå føler jeg det lenge siden jeg har spurt om det. Skuffelsen har gått over fra I sted. Jeg må bare ta meg litt I nakkeskinn noen ganger og bare tenke at jeg vet jo at jeg aksepterer at jeg som jeg på en måte, men at jeg må få lov til å bli litt skuffet. Det jo en naturlig følelse å kjenne på hvis man vil klare noe, men ikke gjør det. Så ja. Vi snakkes I neste video, så får dere sove godt, når dere skal sove. Jeg publiserer alltid videoen min så sent, så det sikkert ikke så mange timer til dere skal sove. God natt.